Har du hørt uttrykket å snakke rett fra levra? Det har jeg. Jeg tror ikke jeg har brukt den selv egentlig. Nei. Men det er et uttrykk som er veldig vanlig. Ja, jeg tror nok at jeg har brukt det. Ja. Ja. Eller bruker det sånn regelmessig, men ikke, det ikke et sånt uttrykk som jeg bruker hver dag eller noe sånt. Men jeg bruker det nok. Så hva betyr disse ordene? Så å snakke, det det vi gjør nå. Ja. Man kan snakke lavt, og da snakker man litt sånn. Eller snakke kjempehøyt, og da kan man rope. Ja. Men å snakke, det bare å snakke. Mm-hmm. Og hva levra? Så leveren, det vi har inni oss, i kroppen, så har vi organer. Så vi har hjerte, lunger, hjernen, og mange flere organer. Mm. Og så leveren er den som, hvis vi drikker alkohol, og alkohol kan gjøre oss fulle, så det kan gjøre at vi går ustødig, og kanskje detter, eller snakker litt sløvt, slurvete. Mm. Det er leveren som får bort alkoholen. Ja. Den jobber for å få bort alkoholen i blodet. Ja. Og alt annet som er dårlig. Ja. Så typer alkohol, det for eksempel øl, ja, og vin. Vin blir laget av druer. Så leveren, og så den prosesserer andre ting også, ikke bare alkohol, men den kjent for å bryte ned alkohol, sånn at alkoholen, ja, forsvinner, og vi kommer tilbake til å være normale i hodet. Ja. Ja. Så hvis du ikke visste hva det betydde å snakke rett fra leveren, hva kunne man tro at det betyr? Ja, fordi hvis noen snakker fra hjertet, da er det veldig varmt og kjærlighetsfullt og veldig godt. Mm. Og så når det er fra leveren, så kunne jeg kanskje trodd at det var når du er full og snakker masse tull. Mm. Så når du snakker, og det er ingenting, alt er rot og kaos, og ingen kan egentlig forstå hva du mener. Ja, at du sier ting som ikke er sanne, eller du sier ting som ikke gir mening. Ja, at det er bare tull. Bare tull, ja. Man skjønner ikke hva personen sier. Mm. Så man kunne tro at det å snakke rett fra levra betyr at man snakker bare sprøyt, fordi det er sånn, det er bare tull. Når man er full, så snakker man sånn. Ja. Men det er ikke det det betyr. Nei. En annen måte man kunne forstå dette på, er at levra er jo også den som fjerner gift og dårlige ting fra kroppen. Mm. Så hvis du har spist noe som er dårlig, sånn at du blir syk, ja, så er det gjerne leveren, levra, man kan si begge deler, leveren, ja, eller levra, så er det gjerne levra som tar og renser blodet. Ja. Som bryter ned det du spiste som du ikke tålte, og fjerner det fra kroppen. Mm. Så kanskje man kunne tro at det å snakke rett fra leveren er å si ting som er veldig stygge, men som du har holdt inni deg, ja, lenge. Som du må kvitte deg med, slik at du kan føle deg bedre. Ja. Men det er det heller ikke. Nei, det er ikke det. Det men betyr ikke det. Det var en god forklaring. Ja. Så på norsk, når vi sier at noen snakker rett fra levra, så betyr det at de snakker rett fram. Det er oppriktig, og du sier hva du mener direkte. Uten å gå lange omveier og prøve å si det på en måte som den andre personen kanskje ikke blir så såret eller noe. Men det er ikke vondt ment. Nei. Det er aldri for å såre noen. Mm. Eller for å skade noen. Det er alltid for å kanskje klarne opp en situasjon som har vært vanskelig. Ja. Men at du forklarer akkurat hva du mener,
For ofte når vi skal snakke om vanskelige ting, så sier vi ikke akkurat det vi mener. For det er litt vanskelig, og vi har ikke lyst til å såre den andre. Nei, i norsk kultur så er det faktisk veldig vanlig å ikke være komfortabel, ikke synes det er greit å snakke om vanskelige ting. Ja. Så det er ofte at folk da tar en omvei. De prøver å si ting på en måte som ikke skal såre, eller som er litt mer forsiktig. Mm. Mens når man snakker fra levra, så går man mer direkte fram. Mm. Men man kan bare gjøre det fra hjertet også. Ja. Så det er liksom, man prøver å gjøre det på en god måte, ja. Men det er direkte. Ja. Mm. Så når ville man kanskje brukt dette da? Jeg ville tenke, altså for eksempel, da jeg gikk på videregående, så det er når man er kanskje 16, 17, 18 år gammel, så var det en del folk i klassen min som bodde på hybel. Ja. Så en hybel, det er et lite rom som man leier, fordi skolen er for langt hjemmefra. Så de kan ikke bo hjemme, da bruker de for lang tid å komme på skolen hver dag. Så da kan de leie et lite rom i nærheten av skolen. Og da bor de alene, ja. Uten foreldre, uten familie. Men de bor ikke helt, helt alene. Nei. For det er andre, ofte så er det andre i, som også leier hybel på samme sted. Ja. Så det er kanskje 3 eller 4 elever. Og alle har hvert sitt soverom, mm. Og så deler de kanskje kjøkken og bad, og hvis det er stue, det er ikke alltid det er det, nei. Men ofte så er det ikke det. Ofte så er det ikke noe stue. Men hvis det er noe felles areal, felles steder, så deler de alt dette. Ja, og en av de tingene som de kanskje deler, det er et vaskerom. Og hva gjør man på et vaskerom? Ja, da vasker man klær. Ja, man vasker ikke kroppen. Nei. Man vasker klær, og da, hvis de hadde både vaskemaskin og tørketrommel, så vaskemaskin, det er for at klærne skal bli rene, og tørketrommel, det er når du har vasket de, og de er våte, så legger du de inn i en annen maskin, og den har varm luft, og da blir klærne tørre. Så det er en tørketrommel. Og en tørketrommel, den har et filter. Ja. Som samler opp lo. Ja, det er de små bitene av klærne våre, som er nesten som støv. Ja. Som kommer av klærne, som blir til en grå masse. Ja. Så det er et filter som samler opp alt det loet, og det filtret må man åpne og ta ut loet, for ellers så slutter den maskinen å funke. Ja. Den funker dårligere og dårligere, og til slutt så vil den ikke skru seg på en gang. Ja. Så man må fjerne det loet, og det loet må man fjerne hver gang man har tørka klær, egentlig. Ja, men det er ikke alle som har lært dette. Nei. Noen har ikke lært, altså noen har ikke vasket klær hjemme noen gang, og da vet ikke de at de må fjerne lo fra lofilteret. Ja. Og andre har forskjellig kultur i familien, forskjellige vaner i familien. Så i noen familier... Er det mamma som fjerner loet hver gang? Det er det. Og i noen familier så fjerner du loet når du har tørka klærne. Ja. Så det siste du gjør når du har tørka det, det er å åpne det lofiltret og ta ut loet og kaste det. Ja. Så du gjør det etter at du har tørka klærne. Mens i andre familier, så er det det første du gjør når du skal tørke klær. Yeah. Så du har vasket klærne er våte, og så åpner du lofiltret, tar ut loet, og så setter på plassfiltret, og så setter inn klærne og skrur på maskinen, og så blir klærne tørre. Yeah. Så noen gjør det ikke det hele tatt, noen gjør det før de vasker klær, og noen gjør det, eller tørker klær, og noen gjør det etter at de tørker klær. Ja. Yeah. Og hvis du bor på hybel med folk som har forskjellige vaner rundt dette med lofilter, så er det da, det ender med å være en person som alltid må fjerne loet. Ja.
Og det ofte da den personen som pleier å gjøre det etterpå. Ja. Fordi da må de fjerne det både før og etterpå. Og hvis de tenker at nei, men regelen er at man skal fjerne det etterpå, så tenker de at de andre gjør det feil. Ja. Og kan bli kjempefrustrert. Ja. Og sint. Ja. Og det blir verre og verre hver gang de vasker klær og tørker klærne og må gjøre dette. Ja. Så til slutt så kan de bestemme seg for å snakke med de andre, rett fra levra, før de rekker å bli så frustrerte at det bare eksploderer. Mm-hmm. Så dette en samtale hvor de snakker rett ut, men de ikke sinte. Ja. Ja. De kan si at dette synes jeg litt frustrerende, at det bare jeg som gjør. Ja. Så vi må finne en løsning. Ja. Og da kanskje løsningen at alle gjør det før, og heller enn etter, for da det opp til deg om du har tørka klærne dine med eller uten lo. Ja, nettopp. Ja. Ja, en annen situasjon hvor man kanskje trenger å snakke rett fra leveren, med foreldre. Så når man har barn, så leker barna dine med andre barn. Og så av og til så kan det være, igjen så det familiekultur som forskjellig. Mm. Så for eksempel her i bygda så har noen foreldre synes det greit at barna deres drar ned på butikken hver dag de har lyst på ettermiddagen og kjøper kanskje chips og brus og tar det med tilbake til, vi kaller det bana, det fotballbane på skolen hvor alle barna henger. Fordi vi har ikke så mange steder å henge her. Nei. Og det kan bli frustrerende for kanskje vi ikke har så god råd, eller vi synes ikke det så bra for helsa at barna skal spise så mye chips og godteri og drikke så mye brus eller energidrikker. Og da kan vi kanskje prate med de foreldrene til de barna som mine barn leker med, og snakke rett fra levra og si at dette ser jeg på som et lite problem. Kanskje de også synes det et problem, men de har ikke lyst til å legge på meg en måte å oppdra barna mine på. Ja. Så ofte så det sånn. Ja. Men alle de andre barna får lov å gå, og vi går, sier barna. Ja. Og så vet ikke foreldrene nødvendigvis hva de andre foreldrene synes. Ja. Så hvis vi kan sette oss ned og snakke rett fra levra, så kan vi kanskje komme fram til en regel som vi synes bra for våre barn sammen. Og så det enklere å si, foreldrene til Jan, han helt enig at dette ikke noe dere skal gjøre. Lørdager kan dere dra på butikken. Ja. Ja. Så det å snakke rett fra levra, det når man snakker mer direkte, gjerne om noe som litt vanskelig, men uten at man blir så veldig frustrert og sint, uten at det er ikke en eksplosjon. Det bare en samtale som veldig direkte for å finne ut hvordan man skal løse et problem. Mm.